skal jeg da puste ned i røret med blank kalk. Pass på å bruke briller. Du skal stikke røret ned sånn at det så vidt kommer ned i vannet. Ser at vi er ferdig med å blakkes. Så når man puster ned i kalkvann, så blir det også blakk. Det kommer at blakk i kalkvannet er sikkert.